Enda mali at få cannabis legaliseret i Føroyum, først og fremst til medisinska nusla. Det sier Hallur Jalgrimsson Djurhus, som en av stånarene av nødja flottjene og fremtaget fyrir rettene av velja cannabis, og i atlelig stedet opp til næsta løktingsvel. At trunarne av til løktingsvel ikke kunne takke undervjørende oppskottet fra Jenny Kjavriana og Mifflottjene, og man setter som og røyndar atlene ved medisinska cannabis i gildi i Føroyum, som danska folket ikke har sett i gildi nødja, beinløs årsugen til at nødja flokkene setter av stån. Tøyene kommer til at vi tekker etter urhåndtunnen av politiet, tolvvalgte politikeren, laknen, landsapotekeren og øren. Tøy talen om en pura møgnalesa planto som god for sjuk folk, og i livet vi pynner og øren, sier Hallur Jalgrimsson Djurhus. Han og andre flottjene var i puppen i at før er lærde innfra kunne om flottjen og atle oppstillingsene, og han lette bare helt vel et. Det kommer nok. Og jøkken tann dagen hadde vi finnet en halv trus underskrift. Det var faktisk mer nekkmaren i råkna vi. Hvordan er det underskrifter du kommer på? Det slår 800. Jeg skal åt 220, 230, jeg vet ikke hvert. Her er lei. Det er sikkert mangler ikke å gjøre noe til at cannabis-flokkeren, eller jeg vet ikke om du kaller det akkurat, at hvordan er det at flokkeren kan stille opp? Flokkeren har finnet navnet fremtaget for retten å velge cannabis. Og nei, det mangler ikke å gjøre noe. Nå kommer torsfest, og alle søker kommer, og vi får gå ut. Og spør jeg folk om det er gått vi har rett til å stille opp. Og til det som det alltid kan gjøre nå, det kommer til vikskift. Tar vi ta oss om cannabis som et medisinskt produkt, en medisinska hjelp, så vel nok så stor undertøk her. Det kanskje ikke vil være så stor undertøk for fri om cannabis annars. Det kanskje medisinska cannabis som det de skulle satsa mest på i tikkere bådskapet? Altså, det som vi fornemmer ute i landet nå, til det folk ikke tenker under vi, ikke gitt meg til at folk tenker under vi at en planta som bærer hever så godt rykte som han hever som heilevav. At folk tar undervitt høy. Da det er sagt, så tar løktingen ikke undervitt høy. De valgte jeg boykotta at det framurgå oppskott seg igjen og spørre og sette at de skulle rønta rettland og gildt i fargen. Og da valgte jeg bræka. Det som de så gjør det, det var det at de får en hukketur kallet etta til New York at kanna, medisinsk cannabis her. Og det stort livet tog jo at USA et land hver cannabis og en federal støy straffbart. Du kan få ofettelige lenger straff, bare vi har det bjørnet. Så hva tar jeg turer akkurat til New York handler om? Det gleder dere noe til å høre. Vi er sikkert mange som gleder dere å høre, som er til den nødvendige flottjen til dere. Og det som er selv som kan si av visen flottjen, det er at han er et mål. Det er bare det som er målet. Det er det ene målet dere kommer ut på. Fullkomlig underordnet, og skulle vi komme inn av ting og enda mer enn en, så stendte tinglig mot frukt at velge etter egne samvisker. Vi skulle ha cannabis legalisere, og først og fremst som heilig, til det som dette handler om. Og dette en avlegging av at trunavnevnden klontrer så ut som det har gjort. Det folk som skriver under på at det fyra tycker att flockor ställer upp. Det betyder inte nödvändigtvis att de räknar med att få att hvis de får 800 underskrifter så är det inte visst att det betyder detsamma som 800 äkvöver. Det som heter först och främst är till att få cannabis och dagskrav till ett kommande väl. Och till det som heter så handlar det om bara nu. Kommer vi så in, jag måste tacka det härifrån. Det säger Hallur Jalgrimsson Djurhus som röjna stidtäckaren till nödja flottjen fram till att 24 ratten hon har välja cannabis. Möjda kan läsas om flottjen och tilltäckat förare i social någon som kommer ut och ytter.